deg. Jeg kan jo hilse en annen dag, vi skal jo være her lenge. Så vi er da. Det er mye sykt på internett nå for tiden, altså. Det er, sånn, det er masse sånne mamma-blogger, og så er det en... Der ramser de opp om barnemat og knipeøvelser. Vet du hva det er, Olav? Knipeøvelser? Ja, det skulle vi ha likt og visst. Sorry, jeg måtte bare ta en liten knipeøvelse. For det må du ikke glemme, fine, fine mennesker der ute. Jeg kan fortelle en liten nyhet. Jeg har faktisk øket antallet fra 10 til 20 ganger om dagen. Og det jeg fant ut med 20 knibøvelser til dagen, så har jeg faktisk gått ned fra 12 til 8 centimeters åpning. Og da... Det er veldig praktisk, for det er jo ingen som legger merke til det. Du trenger ikke være på treningsstudio eller noen ting. Det er bare å... knibe, og så plutselig så hadde trent. Og før du vet ordet, så er du kanskje nede i 4 centimeter, som jeg håper innen en uke. Alene i stua, og Bobo sover søtt, takket være den kamilleteen jeg kjøpte på nettet. Den funker forresten enda bedre etter at jeg bytta ut sokettene med en halv valium. Jeg og faren til Bobo har delt foreldrerett. Så når han kommer ut om 18 måneder, så er det hans helg. Og da er det rødvinskveld med jentene. Jeg ville egentlig kalle han opp etter bestefaren til faren da. Men Shafiq Ahmed, det ble så vanskelig å si, så jeg bare kaller han for Bobo. Ida har jeg ingenting å fortelle om. Så da kan jeg det jo... Lige så greit svare på noen spørsmål fra dere fine, fine mennesker der ute. Hei, digger bloggen din. Takk for det, fine du. Er du mest glad i date, eller er du på utkikk etter fast forhold? Det blir nok for det mest datinga. For som jeg pleier å si, hvorfor skal du kjøpe en hel gris hvis du bare har lyst på litt pølse? Her er det Anita som spør: «Hei, hvordan går det an å ha en så kul jobb og et så kult hjem og en så nydelig unge og samtidig være så utrolig pen som deg?» Tusen takk, fine, fine deg. Tusen takk. Fela? Er det noen som spiller Fela? Det var Fela, ja. Jeg heter Christian. Jeg jobber rett nede i, ved siden av her. Okay. Så hørte jeg bare musikken. Ja. Og så jobber du her. Ja, ja. Spiller i Kringkastingsorkestret. Jeg er jo et par til. Du har kanskje hørt om det? Ja, jo, jeg har jo hørt om det. Jeg jobber jo litt selv med musikk. Og, ja, noen vil kanskje kalle meg popstjerne. Og tenkte, hvis du jobber her og i... dere har jo spilt med så å si alle andre i Norge. Mm. Og da tenkte jeg, hvis vi så, hva må jeg gjøre liksom, da, for at vi kanskje kan gjøre noe sammen? Eller hvordan går dere frem da når dere vil spille? Ja, du må jo snakke med sjefen da. Jeg må snakke med sjefen, ja. Så da blir det vanlige da? Ja. Altså, sendte en mail? Ja, ja, det er en god idé. Send en mail, gjør det. Det var en god idé, ja. Mm. Ja. Ja. Ja da, nei, men da, jeg sendte en mail. Gjør det. Ja, ja. Men det låter veldig bra. Takk skal du ha. Hei da. Ha det. Det er mye sykt på internett om dagen. Hva er det du er inne og ser? Oi, hva er du inne og ser på? Jeg er inne og ser på mamma-bloggen. Nei, nei, nei. Du har trykket manne-blogg, du. Ikke mamma. Oi. Det? Heisan.
I dag, i Kjartan møter menn, så skal vi komme tett, tett, tett inn på en mann som har tilbrakt mye av livet sitt iført lær blant andre menn. Jeg snakker om Henki Holm. Oppfinner, motorsykkelentusiast, forfatter, CIA-agent og fengselsfugl. Fortell, hvordan havna du egentlig i fengsel? Var du slem gutt, Henki? Nei, det var faktisk noen som var slemme mot meg. Og du var du der, ja. Ja. Jeg var også på en sånn klubb i Østtyskland, der jeg skulle liksom være den som hadde vært litt slem. Var det sånt? Jeg tror ikke det blir samme sak. Jeg ble eskortert hjem av to kjekke føderale agenter. Ja, jeg hater når det skjer. Men altså, det må jo være fryktelig kjedelig i fengsel når det bare er menn der. Hva hadde dere gjort for å få tid til å gå i fengselet? Nei. Ja. Lekte dere noen leker, eller? Noen liker å leke, og noen liker ikke. Ikke, og jeg er en av dem. Ja, du var en. Var du en av de som var litt passiv i leken da, eller? Hvordan bestemmer du hvem skal være passiv og frempå i leken i fengsel? Det bestemmer man selv. Men har dere et sånt hemmelig tegn som dere gir til de andre da, eller? Ja, man gir fingeren til den som prøver seg. Eller en på trynet. Hvordan mister du såpa i dusjen? Hvordan bør du gjøre? Stå med ryggen til veggen. Hvor mange ganger må du miste den såpa før du angrer på det? Nei, hvis du gjør det mer enn to ganger, så er det bevisst. Og da risikerer du å bli straffet. Hater når det skjer. Nei, det gjør du ikke. I sånn motorsykkelgjeng, er det bare skyting, eller får du litt tid til litt kos også? Nei, det helst skal være minst mulig skyting. Det skal være mest mulig kos. Å ja. Ja. Voksne mannfolk i lær som koser. Fortell. Er det en grense for egentlig hvor stramt kan det skinntøyet være? Helst ikke for stramt, eller så blir det ingen varme. Da fryser det ihjel. Vi skal ikke ha en ekstra hud. Hvordan kan jeg melde meg inn i en sånn klubb der menn helt tilfeldig går rundt i skinnklær hele dagen? Jeg vil fraråde det på det sterkeste. Men hvor skal jeg sitte henne? Skal jeg sette meg rett opp på den der? Jeg skal sitte fremme med det der. This is a no bitch bike. Sorry. Skal jeg sitte der eller der? Du skal ikke sitte her. Du tar bussen. Og vi der nå, ja, plutselig. Ja. Det har vært hele tiden. Velkommen til Herverket med Asbjørn Svettmark. Vi har blitt kåret til verdens beste musikkprogram av The Rolling Stone-magasinen Q og Cupido, men likevel ble vi sendt på NRK 3. Når Obama kommer til Norge, så skal han jo bo på Grand Hotel og ikke på asylmottak. Men i kveld skal det som vanlig handle mest om meg selv, Asbjørn Svettemark. Det blir også tid til dritbra kreddmusikk som ingen har hørt om, og litt kommersiell drittmusikk. Og apropos drittmusikk, så skal vi nå få møte en som før var egentlig ganske kul, helt til hun valgte pengene og publikum framfor kunsten. Ta vel imot Stella. Takk, takk. Du har jo vært mye vinn i det siste, og siden du solgte sjela di, ble du jo med i Grand Prix. Men først, hva føler du nå? Hva om Grand Prix, eller nå? Nei, det må jo føles bra. Ja, det føles veldig bra. Det har altså, jeg tenker nå som du endelig liksom, har fått lov til å være gjest her i Herverket. Ja, ikke sant? Ja, ja. Og det må jo føles godt. Ja, det føles veldig bra. Jeg har jo sett på dine programmer, og det er jo... Å ja, du har det, ja. Ja, det... Men... har det blitt nok... Habba habba på deg etter Grand Prix? Habba habba, jo, det har jo blitt mye habba habba. Altså, det er jo... Jeg har jo konsertet, så jeg fremfører det nå. Og, men nå er jeg ute med en ny single, da, som heter Hula Ho. Ja, for jeg har jo sett spiller live flere ganger. Ja. Ja, og da lurer jeg på, synes du det er inspirerende å ha en så kul musikkjournalist som jeg i lokalet når du har konsert?
Ja, ja, det er jo... Altså, vi har det alltid gøy når jeg er på konsert, det. Det er jo mitt 110%. Kjempebra, Stella. Nå, jeg synes faktisk du var flink. Har du noe forhold til Bob Dylan? Bob Dylan? Ja, altså, ja, jeg har jo hørt musikken hans før. Ja, for han har jo i motsetning til deg litt mer kredd. Vi skal se litt på Bob Dylan. I'm filing for divorce, Miss Joanna. Miss Joanna, I'm filing for divorce. I can't stand your face, I gotta get out of this place. I just can't. Fra Bob Dylan tilbake igjen i studio til Stella. Går det bra, Stella? Det går veldig bra, takk. Ja, det er klart du gjør det. Du er jo gjest hos meg. Og, da skal vi over til noe helt annet, nemlig spørsmål om meg selv. Ok. Og da er spørsmålet, hvor mange øl kan jeg drikke på en fredag? 12? 13? 14? Øl, altså? I løpet av en kveld? 20? 20, ja, ja, stemmer. Wow. Så neste spørsmål, er du klar? Ok. Hvor mange damer har jeg låget med? I hele livet ditt, altså. Ja. 20? 5? 30? 40? 100? A gentleman never kiss and tells. Det var det vi rakk fra herverket i dag. Veldig hyggelig å bli kjent med deg, Stella. Takk, takk. Vi ses neste uke i herverket, og da blir det litt mer kreddmusikk som ingen har hørt om, men selvfølgelig så blir det mer om meg. Hallo, det er Kjallo. Hei, sjefen. Hei, hallo. Hei, det er Kristian. Kristian hvem? Kristian Valen. Ah, ja, hei. Ja. Hei, du, jeg har fått en jævlig god idé. Åh. Og det er... hallo? Hallo? Det var en dårlig dekk. Hallo? Ja, jeg går opp. Jeg svimmer på sitt. Hans Berg. Seileren som mirakuløst nok overlevde et havari med seilbåt i Barentshavet. Vi skal høre den dramatiske historien om kampen mot vannmassene. Ja, velkommen til nytt småprat med Kristen, og hjertelig velkommen til deg, Hans Berg. Takk. Du er jo en seiler med dramatisk historie å fortelle, så hjertelig velkommen. Takk for det. Ja, og ellers... Jo, det går bra. Ja, det er bra. Det humper og går. Som hun sa, hun kjæringa som hadde fått klumpfod. Ja. Det var en fin blese der. Ja, takk for det. Det faller liksom så flott. Ja. Det er jo noen blesere som oppleves litt stive og litt formløse. Ja. Men det gjelder tydeligvis ikke det der. Nei, nei. Det var riktig så fint. Takk for det. Fine sko også. Ja, takk. Er de gode? Ja, ja. Ja, og gå i? Ja. Mm. Begge to, eller? Ja, ja. Ja, det er godt å høre. Dobbelt opp der, altså. Ja. Mm. Ja. Ja. Det er jo slik, Hans Berg, at du skulle jo egentlig ikke ha sittet her i dag. For bare 4 uker siden så lå du og fløt midt ut i Barentshavet, og båten din hadde havarert, og du klamra deg fast til en planke hundrevis av nautiske mil fra nærmeste fastland. Det stemmer. Jeg var livredd.
Jeg var redd for å dø. Hvor mange sekundmeter vil du si at det blåste? Det er jeg ikke sikker på. Frisk bris, litt kulig, stiv kulig, sterk kulig, eller? Nei, jeg vet ikke, rett og slett. Nei. Den sterkeste vinden kan slå for orkan, og den har du en styrke på hele 36,9 meter per sekund, og den andre enden av skalaen finner vi flau vind, som ikke er kraftig enn 0,3 meter per sekund. Den er faktisk så svag at den knapt har fått lov til å... Du heter jo Berg, du er ikke slekt med han Albert Berg, er du det? Nei, det er jeg ikke. Nei. Men apropos å fly av gårde, det har blitt 10 år gjort, og vi er nok nødt til å sette strek her. Da gjenstår det bare å si takk for småpraten hans. Selv takk. Ja. Velkommen, kjære lesehester. Jeg pleier å si at bøker er som kvinner. Du får aldri nok, og så fort du har blitt ferdig med en, vil du gjerne ha to til. Jeg er tidligere sogneprest Einar Gelius, og i dag skal vi glede oss over fristelsene og av freidigheten som siver ut av bøker, blader og bind. For som alle mennesker er nakne under klærne, er alle bøker erotiske bak ordene. Ja, jeg blir faktisk litt salig bare for å tenke på det. I dag skal vi snakke blant annet om en veldig fin bok som heter Den store snekkerboka. Små ting du kan ordne selv i huset. Og du trenger jo ikke være håndverker for å skjønne at de små tingene du ordner kan bli temmelig store før du er ferdig. Et inspirerende kapittel er for eksempel: slik setter du opp hyller. For å sørge for at hyllene henger rett, må du legge dem opp på et vater. La hyllene ligge og slå inn en spiker. Ja, det er faktisk ikke fritt for at man får lyst til å slå en spiker eller to med en eneste gang. Ja, det var nære på, men nå... Ta en bok og kos deg. Ha det fint så lenge. Hei. Du, Charlo, han måtte dessverre på en veldig viktig skitur. Ja. Mm. Skitur? Du snøstorm, du jo. Hei, hei, hei. Ja, hjertelig velkommen til Vinteråpent. Oi, ja, det er gare, sier jeg. Det er jo alltid koselig med litt snø. Men i hvert fall, her er vi. Og det er jo direkte. Det er jo ikke slik som det var før da du tok opp sendinger på kassett. Og det er alltid hyggelig å kunne få lov å være ute. Det er jo sånn som ungdommen liker. Så hjertelig velkommen. Her skal vi ha flott musikk på popanlegget. Og vi skal ha litt mat og hyggelige gjester, og litt konkurranser, litt sånn som ungdommen liker. Ja, men vi har med oss vår første gjest. Ja, det er du, Fabian Stang.
Går det bra med dekken, eller? Ja, det går veldig bra, synes jeg. Det er jo verdens vinterhovedstad. Ja. Flott by. Ja, men det er flott. Men du er ikke bare, du er jo ikke bare statsminister, Forbjørn. Du var jo også barnebarnet til hele Norges diva, Wenche Myhre. Vi sång jo mye på hennes sanger på, når jeg gikk på realskolen. Da, hun har jo den sangen «La meg være ung». Og den er flott. Ja, veldig bra. En blå ballong er vesentlig bedre. Ja, men som statsminister, Fabian, så ble det vel ikke så mye tid til moro, tøys og fanteri. Jo da, vesentlig mer enn folk tror. Dette er veldig sjelden på kontoret, og ja, har i grunnen mest moro, og det er liksom statsministerens jobb, det. Ja, og det er flott. Ja, ja. Det er vi for. Men er det forskjell på å være Fabian hjemme enn å være Fabian, ja, som statsminister i Oslo? Det å være Fabian er jo veldig krevende. Veldig, du må være veldig nøyaktig og må være oppmerksom på folk og sånn. Som statsminister så har du jo muligheten til mer å gi blaffen i grunn. Ja, men Oslo det er jo så mye mer enn bare kaffebarer, østkant og ja, vestkant og blindvoll og sånt. Og hva synes du er egentlig best med Oslo? Det må vel være påsken når alt er stengt. Det er en fin tid hvor ingenting er åpent. Og, altså, jo flere som er reist bort, og jo stillere det er, jo bedre vil jeg si det. Ja, ja men det er flott. Men nå er det jo vinter for fullt. Og jeg har sett at du har jo springet og badet naken og... Men er det sånn at du tenker på når du bader naken, at det er noe som du er en offentlig statsminister i Oslo, at det er folk som gjerne står med kamera og kan ta billetter her? Og, for vi vet jo at den ja, biologien er jo sånn at du... Ja, kroppen krymper jo litt, kan du si. Det er fordelen i byen at det er såpass møkkete vann at det er vanskelig å få noe særlig bilder av det lille der. Ja, men det er flott. Hva er det du egentlig liker å spise på terrassen om vinteren? Det er klart en god varm suppe er jo deilig. Ja, det varmer. Og det er faktisk noe som vi har her i Vinterøkvent. For nå skal vi få litt mat. Vi har med oss en egen gourmetkokk. Det er bra. Som kommer med suppe. Det har vi fortjent. Ja, takk for det. Og da kan vi jo begynne med... Oi, det er... Ja. Hva er det vi skal spise i dag? Suppe. Det er suppe, ja. Den var litt spesiell. Er det en sånn som ungdommen liker, eller? Ja. Men da tror jeg, mens vi prøver å få oss denne flotte suppa, så setter vi tilbake til dekken i studio, for det er jo flott. Er det noe som har leit til deg, eller? Ja. Hei, Kristian. Hei. Det kom en blad til deg. Vær så god. Åja, det kom her, ja. Jeg skulle egentlig hatt det igjen. Men nå jeg vet det, hvor bor du hen? Ja, ja det er fint. Ja. Ha det. Ha det bra, ja. Ha det bra. Hei. Hei. Jeg driver jo om litt sånn slags forskning, vet du. Det er viktig, det, vet du. Så da er det jo sånne lyskastere overalt der nede. Jeg tror det er rucola det heter, eller noe sånt. Hvem hadde trodd at det hjemmelaget rucola er best når han er røkt? På en avsidsliggende gård i den vesle bygda Flesfjord har thailandske nipatrong Song funnet lykka med en av bygdas ungkara. Det er jo viktig... Ja, ja, det er viktig i hverdagen, vet du, å gi hverandre litt rom, vet du. Så nå har Nam-Nam fått soverommet og kjøkkenet, vet du. Så sitter jeg her og koser meg, og det blir jo liksom ikke helg, vet du, uten at du har en liten skarpen og litt svart krut, vet du. Så sitter jeg her og blander litt, grann, og så føler jeg ikke, kanskje litt voksen den, men det får noe gode, vet du. Ja, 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 sånn, ja.
For det henger jo blinken over konfyren for namnene med såpass kort at jeg kan øve på blink selv om hun står og lager mat. Og det er utrolig praktisk og kjempeflott, altså. Ja. Ja, for det er jo ingenting som er som en liten skarp eller litt svarkrut på en... Svarte far... Det var noe litt kraftig blandet. Unnskyld, det var ikke med, det var namnene. Ja. Men jeg fatter ikke han hyler. Han sitter jo i rullestol fra før av oss. Men jeg tror jeg går ned og tar med en dram med oss. Han kanskje litt kraftig den der. Ja. Hun er så flink til å rydde, vet du. Fra dag 1 så har hun ryddet bort bunader og gamle skap og klokker og alt mulig. Og det som... Så her, ja. Her har hun tatt både stereoanlegg og sølvtøyet. Ja. Det kan jo være hun har sendt det ned til Thailand. For der er hun ekstra flinke til å pusse sølvtøyet med sånn elektronikk. Ja. Det kunne ikke ha så pjent til å... Vi sikker noe. Ogga, vet du. Sitte og snakke med mora si, vet du. Ja, jeg skjønner ikke en skit av det hun sier, men hun snakker vel med svigermora og snakker varmt om meg. Hun er så glad i meg, vet du. For hver gang jeg er der nede, så kjøper jeg store hamburgere til deg og smågodt og sånt, vet du. Ja. Ja, det er godt å se deg kose seg, altså. Svigermor er glad i meg, og det er bra, da. Nei. Så var det de heller ikke gøy, da var det. Ja. Nei, nå fikk jeg beskjed om å gå med en tur. Kom plutselig en hel masse med folk inn i stua der. Tror det var noe sånn slags for kontroll eller noe. Jeg åpnet både skapet og kikket både her og der, og det var jo... Nei, folk nå til dags, de setter jo fra seg ting overalt, vet du. Ja. Men, nam, ja. Nå er det nok ikke så lenge til før hun flytter inn på soverommet mitt, du. Og han har i hvert fall pakket sakene sine, da. Og står nå klart i kofferten, da. Så da er det nok rett før det ble julekvelden. Ja. Det skjer ting i livet, vet du. Ja, den som venter på noe godt, den venter alltid for lenge, vet du. Nå blir det verre og verre. Vi er nærmere og nærmere, og det blir strammere og strammere og vanskeligere og vanskeligere. Ja, men man kan ta den lenger ut nå enn før. Ja, ikke sant kan du det. Buhu det, Arne. Ja, takk for det, Hjelsnes. Var det varmt, da, det delet? Her er det ikke plass til en dritt. Og dette er faktisk et TV-program. Teamet i Nye Triks oppdager en mistenkelig organdonororganisasjon når de gjenopptar en gammel sak der en rik forretningsmann ble drept.